Bibi har skrevet en faktadel. Jeg har skrevet en historie fra reisen. Jeg har intervjuet 21 vinbønder. Jeg har skrevet om all maten, mathistorie, vinhistorie. Bibi måtte jobbe hardt. Jeg måtte spise og drikke hardt. Han hadde glemt hvordan landskapet ser ut i Piemonte, for det er jo berg- og dalbane, for å si det sånn. Et kapittel skildrer sykling. Det er ikke et kapittel jeg er spesielt stolt av. Han er jo så redd for at vi skal komme for seg til lunsj hele tiden, for jeg tar meg tid. Når Bibi spør en vinprodusent om hvordan det hele begynte, og det er en halv time til lunsj, da merker jeg en viss irritasjon. Det er i hvert fall 52 oppskrifter i boka, og disse oppskriftene har jeg fått av kokker underveis. Tartar som heter... Skal jeg se meg til på? Ta et øyeblikk. Carne cruda batuta heter det. Nydelig kjøtt! Min del av denne boka er skrevet i et sus av en glede, og med smak av både vin og mat i munnen mens jeg skrev.